ved det å styrke mestring og forbedre helse. Ikke ved fravær av sykdom, men gjennom mestring. Vi arbeider i 8 læringsnettverk nå fra 2016 til 2019. Vi begynte på Sørlandet i september i fjor med 30 av 30 kommuner. Mange av dere her. 3 av 3 sykehus. Og så har det gått suksessivt videre til nye læringsnettverk. Det vi prøver å bygge en felles bevissthet til det store samfunnsoppdraget, nemlig hvordan kan vi få helsa til å bli bedre og mestringen til å bli bedre hos befolkningen, hos brukerne våre. For i forrige uke så var jeg i Nord og snakket til Helse Nord om disse læringsnettverkene. Og da får jeg følgende tilbakemelding etter presentasjonen. Jeg hørte nettopp presentasjonen for Helse Nord om læringsnettverk for gode pasientforløp. Jeg kjenner igjen min mors beskrivelse av sitt pasientforløp i en kommune på Sørlandet. Spørsmålet «Hva viktig for deg?» går igjen og ivaretas for det meste. Altså en bedre tilbakemelding går det ikke an å få når en prøver å jobbe systematisk med forbedring. Vi forsøker å støtte arbeidet som allerede i gang. Vi sier at dette ikke et prosjekt, for det ingen nye oppgaver. Dette forbedring av drift. Og vi trenger heller ikke opprette nye tjenester, men vi forbedrer driften som vi i. Leve hele livet handler om mat, aktivitet og fellesskap, helsehjelp og denne sammenhengen og gjennomføringen som vi nå skal forsøke å tydeliggjøre. Og dette, det rammes inn av den strukturen som ligger i helhetlig pasientforløp i hjemmet. Og vi skal forsøke å synliggjøre for dere hvordan dette henger sammen, og hvor betydningsfullt det at det starter med hva viktig for deg spørsmålet. Gjennom det får vi mål og retning, og gjennom det får vi treffsikre tiltak. Ja, samhandlingsreformen hadde jo en stor overskrift, og det var helhetlige pasientforløp. Og det vanlige pasientforløpet har jo vært sykehus, hjem, sykehus, hjem, og det fortsatt. Men samhandlingsreformen la opp til at vi skulle lage nye tjenester. Og etter hvert så har de kommet fram, og vi får et bilde som ser ganske annerledes ut enn det vi første. Og det det at kommunene har på mange måter prøvd å løse de sine oppgaver med nye tjenester på samme måte som de har gjort før, nemlig å bygge det vi kan kalle siloer. Slik at vi har fått for en viss gruppe pasienter, så har vi faktisk fått et mer oppstykket forløp enn det vi har hatt før. Og det gjelder da spesielt for de kronisk syke og eldre at dette har blitt tilfelle. Det ikke sånn at, det slik at jeg tror nok på hvert av disse punktene, så gjøres det en god jobb. Men problemet forflytting av eldre kronisk syke som virker nedbrytende. Slik at på tross av det gode arbeidet som gjøres i hver tjeneste, så summen av nedbryting for de aller skrøpeligste enda mer enn det vi greier å bygge opp. Derfor så må vi på en måte begynne å tenke litt annerledes på hvordan faktisk vi kan gjøre det. Dette også den absolutt dyreste løsningen vi også kunne ha valgt, sammenlignet med mange andre løsninger. Fordi at på hver instans du forflyttes til, så skal det gjøres full dokumentasjon, full undersøkelse, og det blir mange av dem, for noen løper hele forløpet. Vi har fått lov til å låne et eksempel fra Lindesnes. Dere ser Berit Nerby her, som født i 1942, og som har diagnosen KOLS, og i desember 2015 amputerte hun venstre fot. Og etter dette så bodde hun i et boaktivitetssenter i en omsorgsleilighet med daglig hjelp fra hjemmetjenesten. Og tidlig i 2016 så ble Berit innlagt på sykehuset på grunn av en infeksiøs KOLS-forverring. Og når hun var utskrivningsklar så trengte hun et korttidsopphold for å komme seg til hektene igjen. Så der var det nødvendig med dette mellomleddet mellom hjem og sykehus. Så kom hun til korttidsavdelingen da i Lindesnes kommune i april 2016, og der ble hun møtt av spørsmålet «Hva viktig for deg?». Og hva var viktig for Berit?
Da brukte vi et funksjonskartleggingsverktøy som vi kaller «Hva er viktig for deg»-skjema, men som egentlig har en mye mer sofistikert navn, PSFS, Patient Specific Functioning Scale. Det et kanadisk funksjonskartleggingsverktøy. Et viktig verktøy å bruke, hvor Berit fikk lov til å fortelle hva var viktig for henne, og hva var det? Jo, det var å komme seg hjem. Og det veldig ofte å komme seg hjem og leve hjemme lengst mulig. Og så var det selvfølgelig å bli sterkere i høyre fot. Og så hadde hun da, på grunn av denne situasjonen med kols, tilførsel av oksygen, og det ønsket hun å komme seg bort fra. I dette korttidsoppholdet, gjennom å sette disse målene tidlig, så fikk de raskt intervenert på det som var viktig for henne, og gjorde en forskjell for henne. Og det dere ser i første og andre samtale her, det hvilket skår Berit sammen med sin samtalepartner gir seg selv. Hvor godt fungerer jeg på det som viktig for meg fra 0 til 10? Og da var det å komme seg hjem i forhold til den situasjonen hun var i ved inngangen av korttidsoppholdet, så skåret hun det til 5. Og det å bli sterkere i høyre fot, hun følte seg veldig svak, så hun skårte høyre fot til 3. Og det å bli kvitt oksygenet skårte hun også til 5. Og ikke heng dere opp i tallene her. Poenget at det de samme som har samtalen 4 uker senere for å se endringen i denne situasjonen. Og hva har skjedd for Berit? Jo, hun skårer seg til 10 og klar for å reise tilbake til omsorgsleiligheten sin. Og med støtte fra hjemmetjenesten i stedet for institusjon. Og hun skårer forbedringen i forhold til benet sitt til 5, styrken i foten til 5. Her må det jobbes mer, og da kommer hverdagsmestringen som den ordinære hjemmetjenesten en del av inn i dette arbeidet som vi jobber med i arbeidet med gode pasientforløp. Og så å bli kvitt oksygenet. Og der ble det gjort målinger på otomettning, og gradvis så vi at det var mulig. Og dermed så skårte hun til 10. Og da ser dere at det en stor forbedring i situasjonen. Og det ikke bare Berit som får denne måten å undersøkes på, men det en måte vi arbeider på i forhold til god pasientforløp. Og her ser dere en tidsserie av slike målinger, hvor det en signifikant forbedring for veldig mange brukere, men ikke alle. For noen får endringer som går den andre veien, men vi forsøker å ha en oppmerksomhet på målet til brukeren, og de tiltakene som hjelper oss mot det målet og mot forbedring. Når vi bygger institusjoner og befolker dem med helsepersonell, så blir det til at vi på en måte sier at ja, kom til oss, så skal vi hjelpe dere. Og det en reaktiv måte som blir videreført når vi på en måte tenker den veien. Slik at når vi snakker om helhetlig pasientforløp i hjemmet, så tenker vi på at det hjemmet som sentrum for de tjenestene som skal i hovedsak skal kunne leveres. Og det med noen veldig få unntak at en ikke får like gode resultater av behandling og oppfølging av kronisk sykdom i hjemmet som i institusjon. Så slik sett så det ikke noe grunn til å flytte på folk på den måten som vi har gjort. Og det også vist at behandling hjemme det kan gi inntil faktisk 30% lavere kostnader i forhold til det å bruke institusjoner på den måten vi har gjort. Så helhetlig pasientforløp, det handler da om en modell som ble utviklet i Midt-Norge og som nå læringsnettverket har prøvd å skal utbre. Og det handler jo om involvering og medbestemmelse som et utgangspunkt, og kontinuitet som skal oppleves som personlig, ikke bare fastlegen, men også i forhold til hjemmesykepleien. Og det skal være sømløst, det skal være informasjon som går adekvat og når fram i rett tid, og det er brukt mye tid på å faktisk utvikle det informasjonsforløpet også. Og så det kvalitet, det skal være forskningsbasert. Vi bruker sjekklister, og vi prøver å styrke kompetansen til dem det gjelder. Det at vi lager et forløp som likt for alle med kronisk sykdom, betyr ikke at vi skal behandle dem likt. Men vi har på en måte gjort det ut i det utgangspunktet at primærhelsetjenesten må ta vare på alle sykdommene og på alle utfordringene. Og derfor må vi ha noe som, og det mer felles enn det som skiller på dette området. For hvis vi tenker forløp, så vil det være ulikt. Har du for eksempel et intermitterende forfall, som da kanskje de med mange kroniske sykdommer har, hvor du har på en måte innleggelser som kommer i tur og orden. Og det vi satser da på egentlig at den skal være
øke funksjonsevnen fysisk og sosialt, og øke fysisk og spirituell velvære. Og disse utfordringene ulikt i de ulike sammenhengene, og derfor må det bli en individuell tilpasning. Og for dem som da har multiple kroniske lidelser, så ser dere at det på en måte det spirituelle, altså mening med livet, som på en måte den førende negative faktoren for mange av dem. Og så det å forebygge innleggelser, mens her for skrøpelige eldre og personer med demens, så det fysiske forfallet som på en måte dominerende, så dessuten sosiale kontakten, og også de andre tingene kommer. Og det som poenget her, det for meg også at mange kjenner jo til palliativ behandling for kreftpasienter. Men egentlig så bør palliativ tenkegang gjelde alle. For alle skal inn i en sånn fase mot slutten av livet. For palliativ behandling av kreft så handler det ofte om kort tid. Men også for kreft så burde det skjedd mye tidligere, ikke bare de siste to ukene, men faktisk fra diagnosen, nå går det mot slutten, er bestemt. Og sånn gjelder det på de her også. Og for noen av de her kan det da dreie seg om 3-4 år. Og ved å tenke palliativt så prioriterer du altså funksjonsevne sosialt og på andre måter. Og dessuten så vil det også være med på å forebygge den overmedisineringen og den sterke bruken av behandling mot slutten av livet. Som vi ofte ser. Og geriatere sier jo det at den medisineringen vi gjør på eldre, og veldig mye av det såkalt forebyggende behandling, med å introdusere alderen for skrøpelighet 2-3 år før det skulle ha vært gjort. Slik at vi har mye vi kan forbedre for de eldste, nettopp med å skifte fokus fra medisinsk behandling til mer palliativ tankegang. Og vi har god dokumentasjon på det, at det viktigste for eldre, det på en måte å bevare funksjonsevnen, og det jo trening, muskelstyrke, og det å jobbe med risikofaktorer som bivirkninger, tap av kontakt, depresjon, underernæring og så videre, og fall og så. Slik at det det som hittil vist å være viktigst for primærhelsetjenesten å følge opp. Og dette ikke så veldig knyttet til diagnose. Hverken forløp eller de her tiltakene knyttet til diagnose. Og så snakker vi om forebyggende tiltak. Og på lista over det som har vært nevnt flere ganger her, det som faktisk best dokumentert, det altså sunt kosthold, fysisk trening, fallforebygging, som veldig mye likt da, fysisk trening, ta vare på sosialt nettverk. Du reduserer bruken av helsetjenester med inntil 30% ved å bevare det sosiale nettverket. Og så det legemiddeloptimalisering, som også gjelder på dette området som så mange andre områder. At det viktig å få til det, å redusere legemiddelbruken og korrekt i forhold til det skal brukes til. Målet på en måte å jobbe på det som vi kaller omsorgstrappa. Den beskriver jo for så vidt de tjenestene som man får økende behov for, men den forteller også om kostnadene som kommer. Og et viktig mål må være, slik som man ser da, i primærhelsetjenestemeldingen, med et tverrfaglig samarbeid, hvor en har sånne målsetninger. Vi har vært veldig fatt fokus på å forebygge bruk av sykehjem, men det ser ut til at vi har kanskje enda mer å hente på og forebygge enda tidligere. Det altså når pasienter eller brukere spør om gåstol, matombringing, så kommer de i en periode hvor de dårlig. Og hvis vi da tenker at ja, det greit, du får en gåstol, du skal få matombringing, så går det ikke lang tid, for, sånn som vi vet, at etter en stund så er de atskillig bedre, uten at du har gjort noe som helst også. Men folk gir ikke slipp på den tjenesten som de har fått. Sånn at jeg mener også at de forebyggende tjenester og rehabiliteringstjenestene skal være tidsbegrenset, slik at vi på en måte styrke de midlertidige innsatstjenestene framfor å øke og styrke de varige tjenestene. Og jeg tror at i det regnestykket her, så blir det rimeligere å øke de midlertidige innsatstjenestene. Og når vi snakker om primærhelseteam og oppfølgingsteam, så jeg tror det her en viktig oppgave for dem. Og det finnes redskaper som gjør det mulig å oppdage flere og mye tidligere,
som kan tas i bruk i det arbeidet, som jeg veldig spent på om hvordan det skal bli videreført. Takk, Anders. I dette arbeidet så ser vi at hva viktig for deg spørsmålet står sentralt. Og vi lagde i 2014 i de første læringsnettverkene noe vi kalte «Hva viktig for deg i dagen?» for å synliggjøre og lage et fokus i virksomheten den dagen på å trene på samtaler vi egentlig ikke vant til å ha med brukerne våre. Vi mer vant til «Hva i veien med deg?» relaterte samtaler. Og «Hva viktig for deg i dagen?» ser dere her to eksempler på at skal gjelde hele året. Til venstre så ser dere tjenestekontoret i Larvik kommune, hvor vi har kontorene våre i seksjonen min, og hvor vi da daglig går forbi Frostar ute inn til tjenestekontoret, hvor det står hva viktig for deg som, til alle som kommer inn i tjenesten. I Grimstad så kjører kommunens hjemmetjeneste rundt med hva viktig for deg snakkeboble, med denne buttonsbobla som helseministeren også pleier å gå med. Og det å tenke at dette hele året en viktig del. Nå begynner pasientsikkerhetsprogrammet med et fokus på trygge utskrivninger, og felles for både den satsingen og vårt arbeid med god pasientforløp nettopp hva viktig for deg som et utgangspunkt for å bygge tjenester. Og vi trenger team, og vi trenger samhandling for å lykkes i det, akkurat sånn som Anders og jeg har forsøkt å samhandle her nå. Men utfordringen, jeg har lyst til å dele en historie med dere. Når jeg gikk på sykepleieskolen, så tok jeg ekstravakter på Theisen sykehjem. I fjerde etasje kom jeg opp, og hver gang jeg kom på jobb, så satte en dame ved heisen. Og en gang kom jeg raskt rundt hjørnet, så raskt at jeg holdt på å gå på, og da følte jeg at jeg måtte si noe. Og det beste jeg klarte å komme på da, det var, ja, så sitter du her du da. Det var jo bare et svar på, det var ja. Og jeg kjente at det var noe som manglet, så jeg prøvde meg videre. Og det var, hvorfor gjør du det? Og så sa hun ganske glad og like til, jeg sitter her og ser hvem som kom på jobb, jeg. Vet du hva? Jeg brukte nesten 20 år på å skjønne hva hun egentlig hadde fortalt meg. Hun hadde fortalt meg at det som kanskje vel så viktig for brukere, de store overgangene, det alle de små overgangene helsetjenesten laget av. Hver dag det mange mennesker på et sykehjem som inne på et rom, eller på et sykehus som inne på et rom. I hjemmetjenesten så gikk mora mi fra å ha ett besøk om dagen til fire besøk om dagen. Det var å gå fra 3-4 personer til 30-40 personer. Og for en dement dame, ingen enkel sak. De et team? Vi et team? Har vi felles retning med mål og med tiltak? Alle som på hjemmebesøk vet de hva de tiltakene var tilbake til den dama her. Jeg husket henne når jeg kom på det eksempelet. Og jeg så for meg to scenarier. Det ene var en veldig glad dame som gikk ut i stua til venninne sine med en sånn rullator. Det var den gangen de kunne gå med rullator på sykehjem. Og så sa hun, dette blir en fin ettermiddag. Og så sørget hun for at alle hadde kaffe i koppen. Hun visste at den dagen her kom jeg til å få medisiner sammen med kveldsmaten og slapp å sitte med medisinsmak i munnen i 2 timer. I kveld kom det til å bli laget en liten kopp med havregrøt. Og det siste som skjer, det at i kveld så kommer en liten pute til å bli rullet tett sammen som en pøll. Jeg vet ingen andre steder hvor man bruker ordet pøll. Det på sykehjem. Men pøllen ment å skulle ligge under anklene for at helene ikke går ned mot madrassen. Og det gir en god natt. Og det var et godt bilde, men jeg så et bilde til. Og det var ikke like godt. Dama så hvem som kom på jobb, og hun gikk og la seg for å gjøre vakta litt kortere. Hun visste at i dag kom jeg til å ha medisinsmak i munnen 2 timer før eller 2 timer etter kveldsmaten. Hun visste også at det siste som kom til å skje ville ikke være at hun fikk en pute rullet sammen som en pøll, men en løs pute lagt under anklene, sånn at helen etter 2 minutter lå mot madrassen, og det ville ikke gi en god natt. Vi må våge å snakke om at alle viktige for å levere målene og tiltakene som henger på målene, sånn at vi får bedre resultater av helsetjenesten. Og det forsøker vi å jobbe med i nettverkene for god pasientforløp. Tusen takk for oppmerksomheten.